Bij suikerfunctionen kan de suiker etter bestemde tekst og tal i regnearket. Du finner suikerfunktionen på kategori hjem. Lengst til høyre finnes knappen «Søk etter og merk». Jeg klikker på denne knappen, og deretter klikker jeg på «Søk». Her skriver jeg det jeg ønsker. Så kan jeg velge om jeg ønsker å søke etter alle, eller om jeg vil søke etter neste. Ved å klikke på «Søk etter alle» får jeg en oversikt over alle søkeresultater. Ved å klikke på «Søk etter neste» flytter markøren til det neste søkeresultatet. Når jeg er ferdig, klikker jeg på knappen «Lukk». Ved erstattfunksjonen kan jeg enkelt erstatte tekst eller tall i regnearket. Jeg klikker igjen på knappen «Søk etter og merk», og deretter klikker jeg på «Erstatt». Så skriver jeg det jeg søker etter. I neste linje skriver jeg det jeg ønsker å erstatte det med. Hvis ønskelig kan jeg erstatte alle med en gang ved å klikke på knappen «Erstatt alle». I dette tilfellet velger jeg «Søk etter neste». Dette gir meg muligheten til å erstatte teksten akkurat der jeg ønsker det. Når jeg er ferdig, klikker jeg på knappen «Lukk».